hvis vi ikke trives her, hva skal vi gjøre da, på en måte? Jeg har ganske tverrfaglig bakgrunn. Jeg har to bachelor, en i økonomi, språk og kultur, og så en i interaksjonsdesign fra UiO. Så jeg har liksom alltid hatt lyst til å jobbe litt tett på folk. Så føler jeg liksom endelig at jeg har funnet en retning hvor jeg kan bruke den interessen, men også jobbe litt teknisk. Jeg har fått liksom samlet den veldig brede bakgrunnen min til noe som gir mening, da. Egentlig så hadde jeg ikke så lyst til å begynne å jobbe i IT-selskap, for jeg var litt redd for å ikke få den friheten som jeg hele tiden har lett etter en måte, eller et sted hvor jeg kan ha, da. Så fikk jeg høre om Kantega fra folk som kjenner meg veldig godt, eller som i hvert fall føler kjenner de siden av meg som jeg har lyst til å få plass til i arbeidslivet, da, på en måte. Så da ble jeg litt nysgjerrig. Så synes jeg ikke det hørtes så kjedelig ut å være konsulent likevel, på en måte. Ja. For meg så hadde den eiermodellen veldig mye å si da jeg var ny. Fordi når man er ny og kommer inn i en kultur man ikke kjenner i det hele tatt, da, så er det lett å tenke at noen betaler for det, noen styrer det. Det er en grunn til at ting er som de er, fordi det er et slags hierarki. Da. Men i Kantega så følte jeg at folk liksom mente det, når vi sier at her er det ikke noe hierarki. Alle betaler likt for de tingene vi gjør sammen og sånne ting. Og da får det en litt annen mening, da. At jeg kanskje leser noe litt annet av kulturen og tror litt mer på at når folk gjør ting, arrangerer ting, så er det fordi vi har lyst til at vi skal ha det bra, da. Og selvfølgelig så er det en del av det at man må jo skape verdier, man må fakturere og alt det der, men jeg føler ikke at vi gjør det blindt, da. Fordi hvis vi ikke trives her, hva skal vi gjøre da, på en måte?